Visste du at Sparebank 1 Helgeland gir støtte til unge lokale talenter? Ikke bare til idretten, men også til kultur og kunnskap. Breddeidrett er utrolig viktig for å skape tilhørighet og trygghet samtidig som man har det artig. Nå kan du søke om å bli Helgelandsambassadør. Gå inn på nettsidene og søk i dag.